Jeg søkte meg til guidemusikken for å kunne få et år der jeg lærer mye musikalsk, samtidig som jeg får bedre disiplin og får reise mye. Jeg heter Ole-Jørgen Hannestad, spiller signaltromme i Garden og kommer fra Våler i Østfold. Jeg gleder meg til å kunne reise mye rundt i verden og også rundt i Norge, og så kunne få opptre for mange mennesker. Jeg heter Kine Bjørnbakk-Heines, jeg spiller fløyte og kommer fra Tromsø. Jeg søkte meg til gardemusikken fordi jeg tror det er en helt utrolig verdifull erfaring å ha, og fordi jeg tror det er utrolig spennende og lærerikt å være med. Jeg har kjent opp til flere som har tjenestegjort i gardemusikken før, og de har alle bare positive ting å si om det. Jeg tror at jeg etter et år i gardemusikken sitter igjen med en erfaring jeg ikke kan få noen andre plasser, og en opplevelse for livet.